Kanalımıza ve Norveç'e hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere Åge Reite'yi tanıtacağım. Çok yakın bir arkadaşımız ve de çok ilginç biri. Birazcık onu tanıyacağız ve kariyeri hakkında konuşacağız. Hadi bakalım neler anlatacak. Tahmin edebileceğiniz gibi Norveççe devam edeceğiz videoya. Çünkü Türkçe birazcık zorlu olabilir. Du snakker ikke veldig mye tyrkisk. Ingenting. Okey. Çok fazla konuşmadığı için. Ama siz altyazıdan takip edebilirsiniz. Birazcık şimdi Åge'yi tanıyalım. Okey Åge. Ja. Velkommen til Norveç'teyiz. Ja, tusen takk, tusen takk. Vet du hva Norveç'teyiz betyr egentlig? Ikke helt. Nei, ikke den heller. Nei, Det betyr vi er i Norge, så. vi er i Norge. Ja. Stemmer jo ikke helt da, i dag. Det stemmer ikke i dag, for i dag er vi i Danmark. Ikke sant? Ja. Så det, men Det er sant. nesten. Dere har sommerferie her, og så vi også Ja. hadde sommerferie litt rundt, og så Ja, ikke sant? plutselig traff vi her. Vi blir ikke kvitt det. Nei. Nei, dere prøver, men det Ja, går ikke. vi kjører lenger unna. Hvor må vi dra neste gang? For dere egentlig bor i Oslo, ikke sant? Så, Vi bor i Oslo. ja. Men hvordan vi traff første gang, det kanskje vi kan starte med det? Hvordan vi blir kjent? Vi traff jo hverandre fordi jeg fant en fantastisk kvinne. Kvinnen som jeg skal dele livet mitt med, Ja. som er tyrkisk. Ja, og det er vår venn Derja. Jeg kan si noe til. Og det er en gammel venn av oss, som for mange år siden tilbake i Trondheim. Og dere ble kjent først, og så, ja. Og dermed så måtte jeg inn i den tyrkiske klubben Ja, i tyrkisk. Trondheim. Og Var det vanskelig å komme inn i klubben? det var veldig, veldig hyggelig. Ja, det var- Kjempelett. Ja. Veldig hyggelig. Ja, ja, absolutt. Så bra. Mye lettere enn norske klubbene i Trondheim. Jeg har ikke prøvd, men vi tipper det. Men det var jo en veldig hyggelig gjeng. Det var det, Absolutt. ja, og det er det fortsatt. Så, ja. Så du er en musiker. Ja. Hva driver du med? Kan jeg spørre først. Norge er et veldig lite land, Ja. så man må gjøre mye forskjellig. Så jeg driver et lite plateselskap. Skriver musikk, lager sanger og lager plater i studio. Og så er det mye konsert, spille konserter, Ja. rett og slett. Og så underviser du til Ja, studenter studenter. Ja. som er godt voksne. Ja. Ja. På skolen, eller er det sånn? Ja, nå er det mindre av det nå, men jeg har gjort det mye Ja. i mange år. Så, Hvordan startet du med sånn musikkarriere? Jeg kan ikke spørre fort. jo, jeg tok en utdannelse på Universitetet i Oslo, Ja. og så det begynte på en måte med det, men jeg har spilt siden jeg var 9 år Ok. gammel. Såpass. Først trompet, og så piano, gitar og forskjellige ting. Og egentlig de siste 10-15 årene har jeg virkelig gjort det her da. Ja. Ja. Det blir sikkert noe de lurer på, fordi det er mange som følger oss, Ja. som har starten av karriere. Ja. Og de lurer på sånn, kjenner en person som musiker godt i Norge, eller kan du overleve med det, eller kan man si det? Det er veldig, Det varierer kanskje. det varierer veldig. Ja. Men det er nok vanskelig i Norge, for det er et lite land, Ja. lite publikum, Ja, det er, slik som det sikkert også er ganske vanskelig i Tyrkia, ja, det vil er. jeg tro. Ja. Men det som er veldig bra i Norge er at så det offentlige i Norge er veldig flinke til å støtte prosjekter. Ja. Og det er ganske unikt, tror jeg, i Norge. Så alle plater og turnéer og alt får ekstra midler. Ja. Så hvis man kommer til Norge og er flink til å søke og jobbe med det som en viktig del av jobben, så er mulighetene store for å få det til. Og det gjelder også for folk som kommer fra andre land. Ja. Jeg kjenner ikke musikkarriere veldig godt, så det spørsmålet kan være dumt, men jeg skal spørre uansett. Men sånn, hva slags musikk du produserer? Kan vi, sånn, er det noen spesielle type eller sånn, Ja, genre? altså jeg vokste opp med å høre på Beatles og Rolling Stones og musikk som folk spilte, gitar og instrumenter. I dag så er det mer vanlig med datamaskiner og DJing og sånne ting. Jeg lager musikk der folk spiller. Vi kommer sammen i et studio med mikrofoner Altså, og med sånt. ekte instrumenter og sånn? Ekte instrumenter. Ja. Jeg synes det er gøy. Men innenfor det så er det ganske mye forskjellig Mhm. jeg har gjort. Jeg har jobbet med strykeorkester og strykere, og jeg jobber med musikk med en artist som er veldig gammel, opp med 75 år, som er veldig godt kjent i Norge, og jeg jobber også med musikk for barn, og mye imellom, så jeg prøver å spenne vidt da, og gjøre mye forskjellig. Det er mye jobb, og vanskelig å få det til. Så man er nødt til å
synes det kjempegøy, rett og slett, hvis man skal orke det. For man har ingen arbeidsgiver som betaler feriepenger, liksom. Det sant. Jeg vet at det kom et nytt album nå, i det siste, var det fra din selskap, eller det var din egen musikk, eller hvordan det var? Og hva det er? Ja. Et av de prosjektene jeg jobber med heter Mikrokosmos. Mikrokosmos, ja. Og vi spiller musikk for barn, men vi lager egentlig musikk for barn som voksne skal like også. Okay, ja, slik at når du setter det på i bilen, så er det ingen som skal bli gale, men de skal like det, liksom. Ja. Så det er målet, da. Så vi, det er veldig godt poeng, egentlig. For det er også, vi hører på de sanger også. Ja, ja. Og så det er noe som du kan synge også, og så det er ikke veldig... Ja, jeg ser ikke at alle barns sanger er kjedelige, men det kan være kjedelig for voksne også. Altså det blir litt sånn slitsomt å høre, men det er ikke sånn med deres musikk. Så. Nei, altså jeg har jo veldig mange barn selv. Og jeg er liksom bekymret. Jeg kommer i barnehagen, og så spiller jeg musikk, og så... jeg vil ikke at han skal høre på den musikken her. Eller, det er mye bra musikk da, i verden, men jeg synes det er fint hvis de kan høre folk som spiller stort sett, og sånt. Så. Den ligner litt kanskje på at sånn, som Pixar og forskjellige sånn animasjonsfilmer og sånn, at de lager på en måte at både voksne og også barn som trives. Så. Det er akkurat det som er poenget, som er målet da, at det skal være noen forskjellige lag, i hvert fall musikalsk, som alle kan like. Ja, riktig. Det kom et nytt album nå, det var ikke lenge siden, var det ikke det? Sånn. Er det 1,5 måned siden? Ja. Så det albumet har vi brukt lang tid på, og masse penger. Ja. Vi har med en strykekvartett, og en av Norges mest kjente tegnere har tegnet coveret. Hun er med oss på turné. Ja. Heter Iben Sannemose, og de som spiller i Mikrokosmos er jo musikere som vanligvis spiller med Åge Aleksandersen og Odd Nordstoga og de mest kjente norske, liksom. Ja, altså. Så vi prøver så godt vi kan å gjøre det bra, liksom. Og de sangene og de albumene og alt kan finnes på Spotify, Apple Music og Tidal og overalt der du finner. YouTube-musikk og alt. Absolutt, overalt. For vi skal ha noen linker rundt der, så dere kan sjekke. Dere må sjekke, for det er på norsk, men jeg synes at det er veldig mye gøy, og så musikken er veldig bra, så jeg tror uansett språk kan det være interessant. Så. Håper dere liker det. Ja. Følg oss gjerne. Send oss gjerne en melding på engelsk eller tyrkisk, eller hva enn. Ja, og de som hører på for eksempel YouTube-musikk, som kan skrive noen kanskje kommentarer under at de kommer fra oss, så at de vet det. Så, det anbefales. Det hadde vært veldig supert. Ja. Ok, på den andre siden av deg, sånn turkisk siden av deg, kan du noe turkisk? Altså det er ganske mye. Ja, så da må vi passe på når vi snakker om turkisk. Jeg forstår alt. Pluss at vi har en hund. Ja. Så jeg kan si haier og meraba. Alltid når der jeg går fra hunden, og han skal være hjemme alene, så sier der jeg, og det betyr, nå må du, ta vare på huset. Jeg var veldig tullete. Jeg klarer aldri å lære det. Er det et vanskelig språk, synes du? Det er et veldig vanskelig språk. Er det? Ja. Tysk klarer jeg å forstå. Ja. Og engelsk selvfølgelig, og de indoeuropeiske språkene har mange likestrekk, men tyrkisk er det en vegg av, det er korte norske ord, er liksom lange tyrkiske, bare, hva er det som skjer? Og de ordene blir enda kortere i Trondheim. Ja, ikke det. Sånn er det. Ja. Og så du har vært i Tyrkia flere ganger også? Ja, elsker Tyrkia. Ja. Et fantastisk land, og fantastisk mat. Og en veldig sånn utrolig rik historie, som jeg har lært å kjenne nå etter hvert. Ja. Hva Tyrkia er, egentlig. Det er jo en av de mest... Altså vi krangler veldig mye hjemme, fordi kona mi er fra Tyrkia, med om det heter Istanbul eller Konstantinopel. Så jeg kaller det Miklagar.
vikingene kalte det Miklagard. Så det slik at det ikke svigerfar skal bli... Nei. Det det tryggeste. Kanskje ikke si det, jeg vet ikke. Det finner vi ut. Veldig fascinerende språk og land og kultur. Jeg hadde aldri i verden trodd at livet mitt skulle føre meg til. Men du har ikke vært i Tyrkia før der, ja? Nei, aldri. Ok. Ja, så du... Så det et nytt kapittel som åpner seg opp. Og så et poeng med vår YouTube-kanal, Norwich Days, at sånn, vi egentlig prøver å samle sånne gode minner. Og det en av dem her, at vi traff dere her i Danmark, og dere en veldig god venn av oss. Så det blir veldig fint minne her for oss også. Så. Kan du si at vi har akkurat sparket fotball da? Så det derfor vi så... Ja, takk. Vi så... Nå forstår dere hvorfor vi svetter. Ja, ikke sant? Vi i kjempegod form, begge to, men vi blir litt røde. Og så vi vant, så må jeg si. Ok, da jeg tror vi bare stopper der. Et siste spørsmål, det bare uten nysgjerrighet. Sånn, siden du gift med en dame fra Tyrkia, og du lager musikk, har du noen ideer om å lage noe tyrkisk barnmusikk og sånn i fremtiden? Jeg har ikke planer om det, men det hadde vært veldig gøy. Det som veldig interessant med tyrkisk musikk, jo at det veldig, veldig forskjellig. Tonalt språk, veldig mye går i moll, og hvordan det rytmiske, melodiske veldig, veldig forskjellig fra det vi vant til, eller jeg vant til da, i Norge. Så det blir liksom å spurte og danse på isen uten skøyter for min del, og prøve å forstå hvordan det Men kanskje kunne man gjort min musikk med tyrkisk oversettelse. Det kan være det, eller kanskje med noen tyrkiske ord. Med noen tyrkiske ord, det kunne vært interessant. Ja, absolutt. Det jo det å lage musikk på norsk jo egentlig kjempedumt. Det jo ingen som bor i Norge omtrent, så dere må gjerne komme og flytte hit. Så sånn sett det veldig lurt å lage med andre språk, så det har vært veldig gøy. Ja, vi ville være veldig glade i hvert fall. Så hvis det noen som hører musikken vår og tenker, yes, det har vært gøy å samarbeide, så bare skriv på kommentarer, og så ser vi hvor mye... Ta kontakt, absolutt. Så det kan vi dele, og kanskje kontakten der. Absolutt, det har vært veldig gøy. Jeg tror jeg skal ikke ta mye av din sommerferie. Nei, nå snart sommerferie slutt. Det tok så lang tid. Men tusen hjertelig. Det var veldig gøy å ha deg her. Veldig hyggelig å få lov til å delta i den fantastiske kanalen. Går jeg tilbake til turkisk litt, og så sier jeg litt. Kanalımızı takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Söyleyecek çok bir şey yok. Harika bir konuşmaydı. Müziği de dinlemeyi unutmayın. Linkte duruyor hepsi. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay. Norveçli bir arkadaşımız OG. Oi, hva var det? Reite. Jeg skal si OG Aleksandersen. Ja. Du vet. Det det beste jeg vet om. Jeg vet ikke om det ble litt mye lyd bak her. Nå går det bra. Skal jeg ta det en gang til, kanskje? Ja, det kan jeg kanskje. Nei. Men der du må jo bli med du også.